Ja. Ja, kom igjen. Ja. Men nå, der.
Her, apport. Og der kommer en til. Nei, Stella. Apport. Apport, her. Her. Apport. Kom her. Kom her. Kom her. Ah, så flink. Her. Takk. Ja, så flink. Nei, takk, takk. Ja, så flink. Ja, så flink. Ja. Da var det apport og favel og hele greiene. Tipptopp. Fremdeles den eneste som skyter favel for den bikkja. En liten kylling da. Men det er jo ikke noe. Kjempebra! Ja! Ja, bra! Ja, ta den! Takk! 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 Så var det en til her. Finne den andre. Det er bra, det er bra. Nei, nei, nei. Det er bra. Ja. Jeg løser et brett ut her. Hvor står den? Ja! Kom igjen! Har du den? Å, det var dårlig skudd det første. Apport! Å, fy faen! Ja, jeg gjorde det egentlig. Og så mistet jeg kjentkontakten, og så... Først må han komme seg på vingene. Ja, bra! Bra! Så bra! Takk! Takk! Ja, bra! Ja, ja. Den var veldig kaos, men... En god reis, og en fin apport, da.
Sitt. Sitt. Da er du flink jente, altså. Men dere andre holder på bak i det. Det er dura der. 93. Takk. Nå går jeg til det. Ute i grasset. Der, ja. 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 Ja! Jævlig bra, bråde! Abort! Kanonbra skytte! Oi, de er kule! Ja, bra, jenta! Ja! Hvordan er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Ja, bra! Rolig, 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 rolig! Sitt da! App, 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 app! Nei, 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 nei! Nei! Nei, flink jente! Ja, så bra! Så flink! Det var vel 10 minutter med foting, det. Helt sinnssyke greier.
Så bra! Hæ? Ja, det må vi være fornøyde med. Fin situasjon der med Mikja. Litt roligere på skuttfuglen i hvert fall da, så det går noe fremover. Det var noe stein der vi hadde også. Det er jo på vel. Kom! Bra! Flink! Ja, takk! Å, så flink! Takk! Bra! Så flink! Oi! Helvete! Gå forbi, ja.
Oi, den går på bakken. Apport! Bra, Stella! Faen, jeg så du sprang på bakken. Apport her. Jeg sprang som faen ned på der. Ja. Apport her, her. Kom ikke fram. Stella! Bra! Flink jente! Her, her, her. Takk. Bra! Flink jente! Det ble en fin situasjon med Gaia. Nydelig forhold i Nordland, gitt. Ja, kom igjen. Det er bra. Det er bra. Kjempebra. Ta med ro, da. Ta med ro, ta med ro. Det var en fin situasjon. Midt nede der. Det må være ganske, det var ganske bra. Satt midt nede i buskasset. Jeg er dumme de der kyllingene, gitt. Det funka. Ser du her, eller? Ser du? Ser du oppå, si? Hæ? Det står der. Bare gå videre. Ser du, eller? Her, her, her. Der. Jeg har linja på det også. Du står oppå mot veien. Hjelp meg, jeg skal flytte meg litt, ja.
Ja, ja, ja. Det der måtte være litt skudd, eller rett ifra deg på litt av et 5 meter. Jeg hadde svinget på den, jeg bare så ventet på å skulle smelle. Takk. Det er over kanten sikkert. Mest sannsynlig. Ja! Apport her! Bra, Stella! Bra! Her! Takk! Ja, bra! En god start på dagen. Fin stand med Stella og grei skyting. Her er vi i gang igjen. Ja! Sita, hent den! Hent den! Det var litt av noen greier. Vi kan jo se om den sitter der. Nå går jeg rett ned der jeg skjøt i stad. Da står jeg der. Du står der nå. Rett der. Bra!
Forsiktig da. Ja. Ikke herpen helt da. Du, ikke herpen helt. Takk. Ja, det er bra. Ja. Bikkja sto, pila visste feil, så letta favlene bare. Det bare smeller på. Takk. Ah, så bra. Du cheater litt på den da. Ja. Det er god bikkje. Det var intet mer enn to i et skudd, gitt. Bikkja er jo helt idiot på skadeskuddspulten. For da håper jeg går an å kurere etter hvert. Thank you.
for god. Der, står den der. Ja! Har du den? Yes! Det har jeg! Apport her! Apport her! Nice one! Bra, Stella! Så flink bikkje! Bra! Sitt! Så flink! Takk! Nei! Jeg tenkte jeg måtte spørre. Jeg måtte spørre, for da... Tenker jeg om kjølingen som satt igjen her ned. Ja, sikkert. Ja, du er så flink, du er så flink. Så bra! Sitt! Sitt! Du er like glad i hoppetri. Ja, ja. Du leverer jo også når du leverer til plass, og da er det liksom med. Ja, så flink jente! Hæ? Nei, så flink! Sitt, sitt, sitt. Jeg vet det. Nei. Nok en fin situasjon med Stella. Her er bare moro for rypejakt. Ja, du er flink altså. Oi! Bra, Sitta! Kjempebra! Ja. Takk, takk! Sitta! Jeg er helt råd, ikke jo! Fy faen, var gøy! Du så den på bakken nå? Før den tok av. Det var ganske rått. Vi leiste her enda. Nei, jeg vet ikke hva vi driver med.
Sitt, sitt. Det er en fin situasjon. Jeg fikk faktisk øye på fugl på bakken før den tok av. Jeg burde jo hatt begge, men sånn er det nå. Det er bra! Kjempebra, Sitta! Fy faen! Helt rå! Vær forsiktig med den da! Ja, det er bra! Ja, takk, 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 takk! Ja, så flink! Bra, Stella! Apart!
Apart. Apart. Her. Her, her, her. Takk, takk, takk. Ja, det er bra. Hei. Flink, jente. Åh, det var deilig. Det var en fin situasjon med Stella. Dårlig skudd på andre skuddet, men det får vi heller leve med. Det var en bra situasjon i hvert fall. Hæ? Det er høyt nå. Det er høyt. Jeg kan bare gå ned i der igjen. Der. Det er noen rett opp her, så sånn er jeg usikker. Jeg får en jævlig sjanse hvis det er noen der. Apart! Det var lett. Kom da! Kom, kom! Kom! Kom da! Bra! Så flink jente! Kom da! Takk! Takk! Ja! Så flink jente! Ja, så blir det jenta også. Stella, på plass. Stella, kom. Nei, så bra. Ja, så flink jeg. Da står den der. Drømmested. Rolig! Nei! Flink jente, Gaia! Det er god kveldsjakt. Det er en fin stand da. Skytteren fungerer da som vanlig, eller?
ganske bra i hvert fall. Hun der fungerer bra også. Ja, du flink, vet du, jenta. Du flink. Ja, du flink. Nei, du flink, jente. Det var en liten tur på fjellrypejakt i dag. Jeg fikk jo lura en av gutt. Artig. Jeg er helt svær i fjor. Det jo en til, gutt. Fjellrypejakt er bare moro. Helvete, fikk du tak i den da? Sitt da! Her! Ja. Du! Du! Slapp av! Takk, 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 takk! Takk! Den fikk da tak i, gitt! Ja, ja. Tok den på bakken, gitt! Bra, Gaia. Bra jobba. Ja, flink jente.
Nei, jeg ser da. Kom ned, du. Nei, jeg løste det, tror jeg. Jeg har hentet den selv, du. Apport her. Hva er den datten da? Her ligger den. Her ligger det fjerde i hvert fall. Hva er den da? Der lå den. Der lå den. Her. Snappet nesten hodet han. Ja, bra. Kom jo, Mikke. Ja, det var helt sykt. Nå må vi flytte jo bak. Hørte du ikke netta en gang? Jo, jeg hørte den letta. Men jeg hørte ikke den letta igjen. Nei, men den var ikke så god å høre. Den var så jeg, for jeg kikket den her. Så den, jeg snudde, jeg så du fikk den. Ja, ok. Jeg snudde meg rundt og kikket. Ja. Ah, nice. Yes! Det er bra, Michael. Hoi, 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 hoi! På plass! På plass! Sitt! Ja, han ble det rype på morgenen i dag. En grei situasjon. Godt skutt. Godt fornøyd.
Aha, bra sitt da! Knallbra! Takk, takk! Takk, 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 takk! Takk, takk! Takk, takk! Flink! Der var du flink! Satt det en til! Satt det faen meg en til! Rolig! Det er bra. Rolig. Rolig. Flink jente. Rolig.
Bra! Bra, Gaia! På plass! På plass! Sitt! Sitt! Ho-ho-hoi! Det ble en nærmere situasjon. Det blir teknisk når det plutselig tar flere etter hvert. Det var bra å bikkja. Sitt! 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 I hvert fall... Nei! Sitt! I hvert fall bra vitring, det er ikke noe tvil om. Fantastiske forhold på rypejakt. Det er helt rått. Vent, så er det rett over kammen. Ja, hvis ikke, så er det... Det er 26 meter. Sånn. Står det. Der står det der, ja. Ja. Det kan jo bli exciting. Sånn, ja. Jep. Hvem var de da? Den som får bort der. Å ja, ok, faen. Jeg trodde du skjøt på den andre. Å. Den datte jo rett på utsida kanten der. Jeg så det. Jeg synes jeg så den klappa sånn, men jeg skjønte ikke hvorfor. Nei. Jeg så ikke den andre. Det er faen ikke så lett å få øye på heller. Nei, ikke sikkert ikke med hvite opp. Der kommer han, men der. Ha, bra! Er så flink, jente! Er så bra! Ja, er så flink! Den er ikke sikkert vi hadde finnet. Hæ? Er så bra! Er så flink! Er så bra! Er så flink! Hæ? Du er jo flink, altså. Ja, det var bra. Den hadde jo god høyde. Ja, den hadde det. Samme om det vingene klapper sammen, så går det langt. Ja. Det ble vel kanskje årets siste situasjon. Og det var jo en jubelavslutning, det.
Rypejakten har vært rett og slett helt fantastisk i år. Nydelig vær, gode bikkjer, skytterær som er sånn relativt greie. Vi skryter litt. Bra, Stella! Jeg har part her. Ja, om ikke jeg tar i feil, så er det faktisk første skogsfuglen som har vært skyttet på Stella. Så det er litt moro. Nå er det fullt restituert etter skadevirkere som. Har vi hatt den med en god uke på rypejakt. 10 effektive jakter. Og nå er vi på litt skogsfugl på slutten av perioden. Og bikkja er i jobben. Skytteren hadde flaks denne gangen også, så jeg er som vanlig veldig godt fornøyd. Fin hane. Og moro. Bra, Stella! Steike! Hva klemmer du på? Så bra! Skogsfugl nummer 2 for denne jenta her. Så det er ganske så fantastisk rått. Ja, du er så flink, Stella. Du er så flink, ja. Ja, ja. Herregud, hva skal man si? Skogsfugljakt er kult. Jeg smeder ikke det helt tatt. Den tror jeg fikk.
Her ligger den der. Hei, rolig! Hei! Hei! Nei! Nei! Det er en ganske artig situasjon, faktisk. Eller artig. Jeg skadeskyter først. Jeg ser ganske sikker på at det er råkan. Jeg er litt usikker, men vi gikk noe etter da. Så viser bikkja stand på 40 meter. Og så løser jeg ut, så springer jeg egentlig bare rundt der. Og så snur jeg bare, så sitter den jo på bakken. Rett ved siden av meg. Det var deilig å finne igjen. Noen ganger er lykkelig. Ja! Bra sitta! Bra bikkja! Få tak i den da. Få finne den da. Der var den. Bra! Flink jente! Takk! Takk! Nei, det er ikke aktuelt mer.
Da er de satt. Alle sammen. Det er altså så dårlig skyting, men det ble noen haner da. Men skikkelig var bakpå gitt, for å si det sånn. Men jeg fikk en så den gikk når jeg er borte, så det er greit at bikkja som vinner den i hvert fall. Ja, det var bra. Den trodde jeg kanskje ikke vi fikk, men den fikk vi. Ha bra, leita. Glimrende. Rapport. Bra, Stella! Da rugget du da med den for å få. Bra! Flink jente! Flink jente! Nei, så bra! Flink jente, altså! Jeg ble der ute, da. Jeg ble vanligvis ikke å skytte så mange av dem, men jeg ble fin jobb å bykke. Vi tok skru på den. Artig situasjon. Ja.
kom igjen! Ja! Ja, da rugget det. Ja, da må vi gå. Ja, bra! Nå får vi sitte en til der. Ja, bra sitta! Den fikk vi. Ja. Helvete. Faen. Very close. Åh, dårlig skyting!